Hjertelig velkommen til runde tre av dagens Open. Vi er klare med to stykker i coversområdet. Simen Snellingen til venstre i bildet møter Frank Engelsvold på Soul Sisters, og han møter altså da Naya Byrne. Og i det øyeblikket Simen oppdager hva han spiller mot her, så tenker jeg han sikkert fort er den mest ulykkelige mannen i rommet. Dette her skal jo være seg oppover bakke for et dekk som teller tre gangen til 20. Ja, vi kan gjøre fire skader et par ganger da. Ja, ja, for all del. Men, og han har sikkert noen skullcracks eller tarkask menn. Vi får se. Stoppe litt lifegain. Litt, men ikke alt. Her ser vi altså at Frank åpner her med en av disse små sjelesøstrene som gainer et liv hver gang en creature treffer bordet. Simen på sin side har en Swift Spear. Grei start. Windbrisk Heights for Frank. Finner et kort. Vi var veldig sikre på den med en gang. Ja. Og i hvert fall en av solsisterne så jeg ikke resten. Sarah Ascendant her. Yes. Gainer et liv og slår inn for igjen. Så dette her er altså, vi mener jo bestemt at det er Frank som er favoritt i matchupen, siden han gainer så mye liv, og at før eller senere så går Burn tom for bensin. Ja, selv på en mulig til 5, så ja. Han er fortsatt favoritt, tror jeg. Det bør vi også nevne her, at Frank er altså på en mulig til 5, men Simon på sin side holdt 6 kort, så de er litt, det er litt tynt med ressurser på begge sider. Ser at Simen har muligheten til å spille en tur 2 Eidolon her. Kan være at det kan hjelpe. Det kan også være skummelt å låse seg selv ut av spillet. Mm. Og Frank vil jo ofte tilfelle bare ta en, fordi han gainer tilbake en. Det er akkurat det. Og han slår jo. Ja, det gjør han også. Folk ser det som Soul Sister bare sånn at gain lifetekke, men det er ganske, ganske i sinna. Det dreper fort. Jeg husker jeg spilte en FNM med Amulet Bloom, ja. Før det ble bandet. Ja, ja, ja. Tappte til Soul Sisters, ble bare agra ut, ble drept på sånn tur 4. Skal ikke du egentlig være raskere enn det dekket? Jo! Men det gikk. Da hadde hun noen heftige draws. Det Simen har her er jo at han har veldig mange måter å drepe Frank sine creatures på. Mm. Men vi ser jo her nå at Frank holder seg på stabilt over 20 foreløpig, til tross for 2 Swisper-angrep. Swisper gjorde ikke så mye da. Fikk han ned til 20 og så opp inn til 21. Ja, nei, holder det stabilt i hvert fall. Soul Warden trigger, sier Simen. Så da går Frank ned 1 i stedet for opp 1. Skullcrack er drawn for Simen. Det er bra. Man måtte finne et punkt hvor han får bruke den til å finne Cripple Frank og finish spillet. Det tror jeg ikke er så lett. Frank har på en måte allerede et ganske stort bord med 2 Soul Sisters. Mm. Og var på 20 liv. Så Simen bare må komme ut mye raskere enn han har gjort nå. Mm. Lava Spike, du tar 3, jeg tar 2. Det er ikke ideelt. Ideelt er det ikke, men det hjelper litt. Swisper er nå en 2-3. Fordi at Sarah Ascendant kommer mest sannsynligvis ikke til å være noe særlig aktiv. Det er riktig. Og om Sarah Ascendant er aktiv, så er gamet over allerede. Så. Sannsynligvis. Sånn som kanskje kort å se på side ut, egentlig. Legger begge sidelengs her, og Frank bryr seg ikke noe om Eidolonen, og ikke interessert i å skulle dobbelblokke. Det tror jeg er helt riktig herfra. Ja, ja. Jeg tror han er kjempefornøyd der med å ta et eller annet spill. Siden han har to sjelesøstre på bordet allerede her. Han kan ikke være Windbrisk, han. Som ville. Spectral Procession er ganske solid her. Og den er ikke CMC. Spørs om ikke de skal skullcrackes i respons, altså. Det, ja, han tar jo ikke Eidolon-skade fra han heller. Nei, det gjør... Jo, det gjør han. Nei. Hvorfor gjør han ikke det? Det koster 6 måneder, men CMC 6.
Er det sånn de funker? Ja. Ja. Det er bare gain 6. Men det får... Eventuelt Simen mister 2 og han mister 3 da igjen. Ja. Så Simen får i hvert fall forhindret en stor porsjon life gain for Frank her. Ja, problemet er at han vil jo fortsatt få 3 spirits, og... Jeg tror ikke burn-spillene ville være nok, dessverre. Gå ned til 10. Og Simen har 2 kort på den. Mm-hmm. Litt avhengig av drawn til Frank her også, så kan vel Simen chaine burn-spills av toppen her? Ja, hvis han har... Jo, nei... Nei. Nå er det et spørsmål om CMC-en til Spectral her, ja. Det regner jeg med at de finner ut av. Stoler du på dine forkunnskaper her, Emil? Jeg er ganske sikker på at han ikke skal ta fram. Tror de tar en kjapp liten judge call, og det er sikkert lurt. Jeg er litt usikker, men jeg er ganske sikker på at de ikke tar skade fra... Eller at det er CMC-6 som teller. Det er mye forskjellige sånne spesielle mana-koster, og det er ikke alltid så greit å vite hva de teller som. Nei, men det er jo den første gang hvor man må lære... Splitskort og fuse-kort og alt sånt, de der ting Marit... Ja. Expels pleier ofte å være greie regler på. Ja, man må lære den gang da, at X er bare definert som 0 når man skal snakke om en CMC på en hånd for eksempel. Men at når den er på stack, så kan CMC være... Ja. På hånden på bordet så er X 0, ja. På stack så er X det X er. Ja. Men det er ikke alltid så obvious. Det er alltid moro å spille med Legacy mot en Miracle-spiller som er en wear tear på toppen. Mm. Ser vi spillerne i bildet her får litt hjelp av dommerne. Simen til venstre, Frank til høyre. Det er da, får beskjed fra vår mann ved coversporet, at det er som vi tror, altså et spørsmål om hvorvidt Spectral har en CMC på 6 eller 3. Vi har jo en Flirt Judge som dømmer for, er det første gang? I hvert fall en av de første gangen. Første Open som dømmes, ja. I hvert fall, ja. Det er alltid hyggelig med noen litt nye mannskaper her på Escape. Sikter seg inn på å ta Alien etter hvert. Ja. Da kan det også være at han måtte... Høre med hoveddommer, hvis han var litt usikker. Ja, det er absolutt forståelig. Vi er usikre alle sammen på dette. Nei, jeg er ikke 100%. Ser ut at vi finner ut av det. Ja, ser ut som de fortsetter som det var. Ja, her kommer et angrep fra Frank. De smeller inn for i hvert fall 3 skade. Fikk han opp til 1 nå? For det er ingenting. Ok. På 10, sånn som han var, så da var det nok CMC-6. Ja. Ja, det stemmer. Vi får beskjed om at det er Converted Mana Cost 6 for Spectral Procession. Da har vi lært noe nytt i dag. Ikke jeg. Nei, jeg har lært noe nytt i dag. Jeg var litt usikker, skal jeg tro. Jeg husker ikke når det har vært... Jo, det har sikkert vært relevant for meg når jeg har spilt Burn til det. Jeg spilte det mye før. Mm. Når Eiderland var helt, helt ny. Ok, Simon tar en ny tur. Ja, det er 3 spellspånd, sånn som. Ny Skullcrack, oi, oi, oi. Det er spennende. No. Det er ikke helt avgjort dette her. Ah, jo. dessverre har nok Frank litt for mange creatures, med tanke på at Simon er veldig på 8 nå, og har en Eidolon i bordet. Hvis han ikke blir kvitt Eidolon, så vil han jo drepe seg selv først, sannsynligvis. Ja, han har muligheten til å blokke litt her, om ikke annet. Ja, han kan bare slå med Spirits. Og ingen av de er høy nok power til at han kan drepe Eidolon med bloksen. Nei, det er for så vidt greit. Men jeg har ikke gjort matten veldig nøye her nå, jeg. Men hvis Frank bare slår i lufta, så slår han Simen til... Det som jeg kan gjøre, er å håpe at Frank gjør en feil. Vi har slå med Eidolon og håpe at han dobbeltblokker den. Han har lyst til å bli kvitt den. Frank har allerede gitt uttrykk for at han ikke er interessert i å trade med Eidolon, så jeg hadde ikke satset på det. Suspender en riftbolt her? Det er skummelt. Så det er spennende, ja. Ja, men han må kaste den etterpå.
Hvis han skal havne på to, så... Vet du om Sarah Sun flyr når den ikke er aktiv? Det Nei, det tror gjør den. jeg... Nei, det tror jeg faktisk ikke. Nei, det gjør man. Kanskje at den ikke gjør det. Her kommer det nå en pass. Det er faktisk litt spennende. Kanskje Frank hadde vært mer tjent med å ha den Eidolonen i spill. Det... Med tanke på at han har skåklekk hånda nå, så tror jeg det der kan være veldig, veldig skummelt, ja. Tror kanskje Frank ser vel også på å kaste det som ligger under Windbreeze Kiteside. Det kan være at det er en Anthem, eller... Ja, for du kan, ja, du kan gjøre den i attacket. Det kan hende at det er, ja, hvis det er lethal. Ja, hvis det er en Anthem, så er det lethal, ja. Eller... Skal nok la Simon erklære blocks først, da. Holder en Spirit tilbake her, da? Eller Anthem, eller er det vel Honor of the Pure, er det vel? Ja, det er en av flere type Anthems. Skal nå kaste en Ranger. Det skal muligens Siemens respondere på. Yes. Skal crack. Ta ikke skade selv. For nå er Eidolon ikke lenger i spill. Så hvis han har... Så er det noen riftbolt på, som ligger klar her. Ja, han har escort på hånden og trekker ja. Kort. Mm. Kanskje Siemens kan dra i land game likevel. Dette ble mer jevnt enn jeg skulle tro. Jeg liker Siemens sin også. Jeg tror han har det. Fordi IOS-kortene, de går til hånden her, eller hvordan? Jeg husker ikke hvordan jeg fikk det. Fender Ascendant og Souls Attendant. Jeg blander alltid Range of IOS med den der... Det er jo to one-drops, og det ser ut så... Jeg tror kanskje... Jeg tror de går til hånden. Ja. Rett i toppetasjen med den spillen i hvert fall. Simon ja. Kan tre ganger, han. Så spørs det noe om... Jeg tror det er en spill på han, altså. Jeg synes jeg skal at det så sånn ut, hvis jeg... Jeg trakk en Eidolon, og... Har en Rift Bolt til. Rift Bolt til, ja. Yes. Rett i taket. Og Simon tar faktisk game 1 nå. Til tross for en veldig god mulligan til 5 fra Frank, må jo kunne sies. Der ser vi Simon til venstre i bildet. Han er altså 1 opp. Runde 3 her i dagens Open, og det er... begge spillere er altså 2-0 før denne runden. Og vi skal kikke litt på sideboardene deres. Vi begynner med mannen til venstre. 1 opp, Simon Snellingen. Han har nok en skullcrack. Tror du den kommer inn, eller? Nei, jeg tror han tar ut de treene her. 3 Core Firewalker, 2 Molten Rain, 4 Destructive Revelry, 3 Path to Exile og 2 Deflecting Palm. Det er ikke veldig mye snacks å hente her, men i hvert fall en Skullcrack. Ja. Kan diskutere Molten Rain for Windbreeze Kites, men jeg tror de er litt for cute. Jeg liker ikke den. Det er så høy fare for veldig mye basic land, så vil jeg si at du veldig ofte ikke har muligheten til å gjøre skade med den. Hva er det man frykter? Så man frykter egentlig det som allerede er synlig. Ja, nei, jeg tror man frykter hele dekket til Frank. Men den skal nok i hvert fall inn, den skullcracken. Jeg vet ikke om man må ta impact. Jeg tror kanskje ikke man kan. Nei. Nei, jeg tror ikke man kan ta impact en gang. Nei, jeg tror man bare kan ta en skullcrack. Vi kan se litt på hva man eventuelt må kutte, da. Det er jo ikke så mye. Eidolon er faktisk ikke så bra i matchupen. Kan diskuteres litt. Nå tror jeg Simon var litt heldig med situasjonene, sånn som de linea opp her. Ja. Vi kan jo alltid også kikke litt på Frank sitt sideboard. Han har en Archangel of Thune, en Suppression Field, en Return to the Ranks, en Sundering Growth, 2 Path to Exile, 2 Leyline of Sanctity, som sannsynligvis kommer rett inn, 2 Stony Silence, 2 Rest in Peace, og 3 Repel the Abominable. Og da er det i hvert fall Leyline vi ser på. Ja, Archangel er vel litt for dyr og big. Jeg tror kanskje det er litt for stort, ja. Path går vel fort inn. Bare litt smooth removal. Eller kanskje ikke. Jeg er litt usikker. Leylands er garantert, men altså, du har et veldig bra main deck i den type deck. Vi har typisk gjerne sikkert noen par one-offs som er litt sånn... Ja, dette her skal jo sånn... Hva skal jeg si? Hvis disse gutta setter seg ned og spiller 100 matcher Magic, så vinner Frank de aller fleste av dem. Rett og slett bare fordi at han gainer mer liv enn Simon klarer å gjøre skade.
Det har ingenting med spillerevne å gjøre engang. Simen er en veldig presis Burn-spiller og har spilt mye Burn både i Legacy og også i Modern. Så han kjenner erketypen godt. Men enkelte Games Magic kan man ikke vinne selv med 100% presist spill. Og, så Frank tok jo en relativt logisk linje i seg. Tanken hans var på en måte at han ville gene ett liv til. Ja. Det han ikke fikk fra Skadeprakt da. Og det ville kreve at Simen måtte ha enda en spill, sannsynligvis, for å kunne drepe han. Og det gjorde at han kunne kjøre en mye mer aggressiv linje for å komme igjennom. Altså, den har risiko, men å ikke gjøre det har jo også en risiko. Så det er jo sånn... Han kunne ikke slått for noe særlig mer enn to, vel? Hvis han ikke drepte Erdlån. Fordi to som var på bakken ville ikke da komme igjennom. Eller tre var det på bakken, tror jeg. Det er mye skade mot Iop, men han bare ville akseptere at en av de dør. Ja. Men det er jo også skummelt, så... Simen må nå egentlig bare håpe på å ha en kjede av Skullcrack-effekter. Det er det beste han kan få til. Vi setter over til bordet igjen. Da er Frank nå på on the play. Vi får håpe at han ikke mulliganer til 5 denne gangen. Mye spils i hvert fall. Bare Sendikar Basics eller sånn. Begge blir på 7 kort. Og ikke noe tur 1 play for Frank, men... Hvis jeg og Simon hadde jeg tenkt path med en gang. Det så liksom ut som om han vurderte å spille en eddrop og tenkte nei. For Goblin Guide eller noe sånt. Jeg tror ikke du spiller rundt der likevel. Jeg tror du så har en guide, så tror du bare går for uansett. Men... Simen sjokker og passer tur her. Her er en Oriok champion. Det blir jo ikke stort bedre enn det. Protection from Red. Mm-hmm. Som er en stor andel av Naya Burn. Bolter toppetasjen, det er nok en burn heavy hånd det Simen ser på her. De hendene er tradisjonelt ofte de svakere for burn. Men i matchupen her så vil det bli så fort at creature ikke kommer inn uansett. Så jeg tror kanskje ofte at det er like greit. Det var fett som det. Så ut som man tenkte på en idol. Kan det være at Frank har holdt en litt medium hånd basert på at han hadde en Oriok champion? Ofte så... han tenkte en stund på den. Jo, det er nettopp det. Også, ofte så er det en del modern game som utspiller seg på den måten, at du har det ene sterke sideboard-kortet på en ellers svak hånd. Edlon trigger, han gir et liv. Spill før Grixis Delver med 3 Dragon's Claw i spill mot Burn. Da... Mike var ikke så fornøyd da. Jeg tror jeg kan huske det scenarioet. Soul Warden for Frank. Trigger. Ned 2. Opp 1. Sånn, ja. Reese Lumber da? Nei. Ajani's Pride Mage. Miss 2 og Gain 2. Okay. Er det ikke? Gain fra begge? Okay. Ja. Ja, det gikk han opp igjen. Yes. Nei, altså for hver instance av Life Gain, så får Pride Mage en counter her. Apropos grunner til å ta inn Path to Exile, så kan jo Pride Mage være det. Ja. Mm. Jeg ser også litt sånn at jeg tror at hvis du facer creatures som er så store at du må pathe dem mot Soul Scissors og du er burned, da tror jeg du har et alvorlig problem uansett.
Ja, det kan du kanskje si. For den måten de får store dyr på er ved at det er genet mye liv. Mm. Og da... Jeg tror ikke det er liksom riktig vei til seier. Searing Blaze her. Ja. Treffer Soul Warden. Treffer Frank, og Eidolon treffer Simen. Frank går til 14. Var det ikke den, tror jeg? Skal vi se? Ja, der, ja. Simon har i hvert fall to Lightning Helix og en Skullington i hånda, så tar han et kort til. Nå, er det guffent? Nå får vi en stor Blademate. Guffet for Simon dette her, plutselig nå så ser vi på en 7-7. Og litt life gain i tillegg. Gainer altså ett liv for hver av Spirit Tokensa, og får da tre triggere på Pride Mage. Svinger inn for 7 skade. Begynner å lure på om jeg har lyst til å endre mine tanker om sideburning. Jeg tror kanskje Deflecting Pong går inn. Det kunne vært spennende, ja. Det er 7. Simen passer tur. Plains er drone for Frank. En rune halo eller annet? Ranger of Eos henter et par one-drops på Frank her. Grei blokk for Simen. Det er litt oppover bakke for Simen nå. Ja. Han har jo... Nei, han kan kanskje ikke gjøre det. Han har to helikser, men jeg tror ikke han tør å bruke to, for da må han fettsjokke det selv. Han har lyst til å gjøre det samme tur. Ja, kanskje han bare gjør det. Vi får se. Han fetcher med litt purpose her nå, føler jeg. Ja. Der, ja. Jo. Da går han ned til 2, og så opp igjen til 5, og så opp til 8, hvis han bare smiller begge. Dreper han creatures, eller hva? Det Simon må spørre seg om her er jo hvordan vinner jeg dette? Hva må jeg egentlig gjøre? Og jeg vet ikke om det er så veldig... Man går opp, ja. Ja. Jeg vet... Hvis han har deflecting på ham i dekket, så tror jeg dette er en path victory. Ja. Men hvis han ikke sa det inn, og jeg er veldig usikker på om han gjorde det eller ikke. Jeg vil huske fortsatt om det er bra eller ikke. Jeg kan fortsatt like å bare gjøre det, for å i det minste putte frykten i Frank på at det kan være noe... Ja. Men Simen teller over det han har av skade og ser at nei, det er definitivt ikke 13. Og vi er altså 1-1. Ikke noen store overraskelser her. Håper på enda mer tech fra Simen her, som med en gang plukker to kort fra sideboardet. Vi mistenker at det er deflecting på han. Kan også være pass to exile hvis han heller ser på den planen. Mm. Deflecting på han krever jo en viss timing for å virkelig få full value. Ja, jeg tror jeg liker det... bedre, sånn en... Ja, gameplan. Jeg vet ikke. Jeg har ikke spilt Burn mot Soul Sisters så veldig mye. Heldig for deg? Jeg har spilt Delver med sånn triple young Pyromancer draw.
mot Soul Sisters før. Ja, var det moro? Nei, han hadde tre core firewalkers. Det sånn, bolt deg. Det god stemning. Og hvis ikke mot Soul Sisters, det var mot vanlige black-white tokens på sport. Mm. Det var Marius som var på multi-5. Jeg gikk fort fra å være meget fornytt til å ikke være så fornytt. Forståelig. Frank sier at du har vært fornøyd med sin sideboarding her. Og har allerede presentert dekket. Så det har vært lyst til å være god stemning her. Som sagt, mange spillere på Escape i dag. Det en av de største opens vi har hatt denne sesongen, tror jeg. Ja, jeg tror det ganske precis 40, tror jeg. Ja. Selvfølgelig lov å ta turen ned hit for å følge litt Magic live hvis noen i Oslo-området. Vi altså på studentpubben Escape på Universitetet i Oslo. Og alle velkomne både til å spille kompetitiv modern her og til å observere litt kompetitiv modern. Vi ser om det kan bli en keep på 7 for begge spillere. Hva det stå? Simen skriker nok etter en mulligan inn i hodet og vet at det vil øke sjansene betraktelig. For å få det selv, ja. Karma. Karma kalles det. Velkjent fenomen. Det så ut som en litt mangel av... Nei, hva skal vi se? Jeg tror det par goblin guides i den hånda også, ja. Ser ut som begge keeper. Nei. Ja, du sier at det en sjanse også, Simen. Det kanskje. Ikke gi meg falske forhåpninger. Må jo få lov til å le litt rann når Simen tar det med bismengelig humor han nå. Sånn om fire kommer, og ja. Frank går tur 1 Soul Sister, tur 2 Core Firewalker, tur 3 Core Firewalker. Ja, ok. Frank betrakter 6 kort, trekker litt på det. Ja, holder, men virker ikke kjempefornøyd. Rett i mån. Ja. Nei, jeg er Simon også, og kribler det litt i magen, altså. Bare 19? Holder på å beskytte litt egen livstotal her også. Nei, bare... Forresten, hvor mye Naya er det egentlig i burndekket til Simon? Han spiller 4 Destructive Revelry. Har han da Tarkas command også? Vet ikke. Nei, det er jo vært normen for Burndex i det siste. Mm. Veldig bra i den matchupen som det er. Oh, ja, absolutt. Inn for 2, og så skal det være en trigger her også, men den skjer strengt av først. Ja, og Windbrisk Heights til hånda, ja. Det er greit, det gikk fint. Litt forsiktig med sekvenseringen, så går det nok bra. At det får det sequencing, det er greit. Planes inn i Ascendant. Er han... Må han diske? Nei, han mølla. Han mølla. Hvis han ikke mølla, så måtte han vel diske. Nei, det kun hvis han ikke har et play. Ja, det det kanskje. Mm. For det blir... Ja, stemmer. Sånn på 6 kort nå. Det var en fetch shock for Simon med første tur forresten. Det var bare at han tok det stykkevis og delt. Som seg hører og bør, det er jo faktisk riktig at du søker før du... Ja, ofte greit å shortcut litt, men det kan også hende at han ikke helt var sikker, at han bare bestemte seg mens han søkte. Ja, det kan godt være det at han betraktet dekket litt og... Vi først vurderte manten og så tenkte bare, nei, det var teit også. Mm. Sjokker. Som regel sjokker man første turen. Mm. Det hender jo selvfølgelig. Trigger. Hva var det for noe? Ikke et land i hvert fall. Nei. Lyst til å si Playmate, men jeg tror det vel. Er det suspend? Kanskje? Er det en spike? Suspend Riftbolt, ja. Helt riktig. Håper det kunne vært landmenser, egentlig. Mm.
Og en spike, ja. Så det var suspend og spike. Mm. Skulle tro jeg spilte ikke før. Ja. Ja, dette er en god start for Simon. Det er det. Frank startet med en 1-1 for 1, som essensielt sett ikke er mer. Har lifelink da. Har den det også uten? Ok. Så får den boost of flying hvis du har nok liv. Honor of the Pure og in for 2. Ikke gærent det. Er ikke det? 80-15. Vi vet jo at Simon sitter med en riftbolt klar på suspenden her. Mm. Har også en Lightning Helix på hånda. Eller han bare må knerte... Jeg sender den før det går riktig galt. Ut som en crack nederst av nå. Mm. Spenner vel på nytt. Så ikke et land heller der, så det er en flink opening guide det Simon har skaffet seg. Starter med land med en gang etter tur igjen da. Det er tappland da, som ikke alltid er så greit. Tror han ser på en Spectral Procession, som selvfølgelig er veldig bra med Honor of the Pure her. Ja. Det er ikke noe life gain involvert. Nei, det er det ikke. Jeg tror det er som er litt usikker. Om man skal få ned noe liv på. Det er tre blokker her. Det er for så vidt relevant med en Goblin Guide i spill. Men hvis Simon er på burn-planen, jeg er spennende på om denne her nå går i toppetasjen. Nei, det er det. Litt dårlig sånn at han ikke brukte Helixen, jeg vet ikke. Ja, det kan du si. Tror jeg bare hadde gjort det i ansiktet. Det er så viktig å kunne få... Ah, ok. Nå er det ikke så farlig lenger. For problemet er da hvis han trakk en to-mannaspill til der, i stedet for land, så blir det fort vanskelig å bli kvitt av alle kortene. Ranger? Skal nok fort hente litt mer life gain til Franka her. Soul Warden og Soul's Attendant. Fornuftig. Ja. Spørsmålet er om det blir for sent. Frank er lavt her. Ja. Simon sitter med 6 skade i hånda, og da er han bare en Boris-strøm innan. Aggressiv linje for Frank velger å slå inn for 3 her. Nei, for 6 mener jeg. Ja. Det er nok helt riktig, og jeg skjønner jo at han er på for så vidt på en klokke her han også. Det øker vel outsnet til Simon med Searing Blades. Det har du nok rett i. Og han har fetchlandet klart. Ja, det har han. Så hvis han nå bare venter, hvis han krekker det nå, eller venter til egen tur, tror jeg det er riktig å bare gjøre det nå. Nei, du trenger det hvis du trekker Searing Blades som outen din. Hvis du trekker Searing? Jeg trodde han hadde Searing på hånda. Nei. Det er Helix han har på hånda. Nei, den spilte han da. Jeg tror han har crack. En 3-2 som har fått pluss hjem. Nei, Ranger, er ikke det en... Er det en 3-2 nå? Er det for stor, kanskje? Jeg blir da størst nær. Spiller bare Eidolon her. Windbrisk Heights for Frank. Ranger of Ease er 3-2, så da var den 4-3, så den hadde dødd til... Til en Searing Blaze, ja. Ja, men den trade ikke med en Goblin Guide. Mm. Så uten den så funker det ikke så bra å angripe inn. Eidolon er altså litt sånn kinky der, men jeg tror han bare må spille det han har. Jeg tror det er greit, altså... Frank kan jo nesten la være å spille noe, og bare slå inn for 6 i lufta. Ja, han har en 2-tur klokke i lufta. Ja, det er akkurat det. Med, ja, en sving med den, så kan også Simon bare angripe, nei, kaste 2 spells. Men disse... Soul systemet er jo ikke så bra lenger, som man plukker opp.
Den første gen. Nei, det mister en del liv på det inn. Mister to på den første og en på den andre. Hvordan var det en av de som gainer for seg selv også, den andre ikke? Og ja, kanskje det er det som er forskjellen på de. Nå ble jeg litt usikker. Jeg husker ikke. Ja. Frank tenker lenge her. Det er kritisk nå. Det blir i så fall gain 3, mist 4, uansett. En Summer Ranger. Det er interessant. Simen lurer på om det er riktig blokk her eller ikke. Og i så fall med hva? Ja. Han vet at man har begge solstyrsene. Jeg tror det er... Man har fire mana. Tror det er ganske skummelt å fjerne Eidolon. Det høres jo helt sykt ut, men jeg husker om nesten... Kanskje er riktig å bare blokke med Goblin Guide. Ta en sjanse. Ja. Håpe at Frank gjør noe. Ja. Ja. Jeg tror det er riktig. Altså. Ja, jeg liker blokket til Simen der. Ja. Tar 6, går til 5. Ja. Så... Frank trenger egentlig ikke å gjøre noe her. Jeg tror nesten jeg ville likt det fra han, og ikke gjøre noe som helst. Ja. Shit, han har fetchland. Ja. Ser ikke hånda til Simen her. Det skjer visst noe i drawstep. Repeal det. The Abominable, er det det der? Hvordan fungerer den? Godt spørsmål. Går det til 5? Det er relevant. Det er veldig relevant. Hvis den ikke gir noe liv. Repel selvfølgelig. Men nå var det Simon trakk. Prevent all damage that would be dealt this turn by non-human sources. Dette skjer altså i dråsteppet til Simon, og Simon lever jo veldig mye på instant speed. Det der hørtes ut som noe som sannsynligvis burde bli gjort på upkeep. Ja. Simon ser nå på denne her på stack altså. For hvis han har en crack og trakk en bolt, jeg tror han ikke gjorde det. Han har en crack i hvert fall. Ja. Det ser bitt ut egentlig, den trakk. Hvis han trakk en bolt der, så hadde det vært game. Simen sier at den resolver. Ser sånn ut. Da... Ante han bare ikke har noe outs. Frank må nok gjøre en feil her, tenker jeg. Slår. Simen erklærer sannsynligvis en blokk, eller? Eller er det relevant? Jeg blir usikker, for han tenker. Ja. Da føler jeg at han må ha trukket et eller annet jeg ikke helt vet hva er her. Det kan ikke være bare noe land eller noe sånt, for da er det bare game. Finnes det en måte å gjøre dette her på? Path to Exile. Ja, det holder... Jeg synes det så vidt ut. Det... Holder ikke. Nei, ja. Så problemet er da egen Eidolon, og der sitter han med Skullcracken. Det er altså Frank Engelsvold som vinner her i runde 3. Det er altså 3-0 med Soul Sisters. Simen Stellingen er fortsatt 2-1 og slåss definitivt om en av dagens topp 8-plasseringer. Vi sier takk for nå, og så er vi snart tilbake med runde 4.